tradisjonen tro så skal vi finne hver uke de beste tilbudene i dagligvarebutikkene som Volda har å by på. Og kanskje er det nettopp denne uken vi finner noen gode tilbud her i Volda. Jeg heter Peder. Dette er studentlommen. Bli med inn da! Bunnpris fortsetter denne uken med sine 5 middagstips. Du får blant annet svin ytrefilet til 25 kroner. Et grisebillig tilbud, spør du meg. Kaffe er denne ukens tilbud fra Coop Mega, og du får 40% avslag på diverse typer kaffe. Skal du rengjøre huset ditt etter Halloween, så kan du kjøpe 2 for 50 kroner av type Ajax vaskemiddel. Du kan også i samme slengen få med deg litt Halloween-godt til 5,90 per hekto. Denne uken har Kiwi tilbud på bleier, og du får hver fjerde pakke fra Libero helt gratis. Spar fortsetter denne uken med sitt 10-kroners marked, og jeg vil trekke fram varer som for eksempel kubbelys, forskjellige typer mos, som for eksempel lungemos og potetmos. De kjører også 10-kroners tilbud på hermetiserte mandariner, som passer ypperlig til søndagsturen. Og dette var ukens episode av Studentlommen. Tusen takk for at du så på. Vi ses neste uke. Har du lyst til å være med i Studentlommen? Vi trenger deg. Vi trenger innspillingsansvarlig, lydmann, kameramann. Bli med på laget da vel?